Hallo og god morgen. Der, hei Tor. Er du ikke i tårnet? Er du ikke i flytårnet? Nei, akkurat nå jeg i frivillig karantene, og du vet nå hvor mye som har blitt liggende på innkommende mailer som jeg nå har fått svart på. Ja, men du, jeg har pakket bilen og er klar for å dra til første artist. Ja, ja. Jeg skal til... Ja, jeg drar til Olav Stedje, tenkte jeg må dra til en av egne helter først. Nei, begynner på toppen. Ja, ja nesten. Hvordan ville du kjapt beskrive, eller best presentert Tora, nei, til Olav? Olav Stedje? Ja. Olav Stedje er jo en av de aller, aller fineste stemmene dette landet har hørt, synes jeg. Han er også bra på foredrag, han er bra på å fortelle teksten, han står midt oppi det, men jeg lurer på om han er ikke litt lat, jeg skal ikke påstå det, men han er litt sånn beskjeden med antall utgivelser, tror jeg, ellers er det jeg som ikke følger godt nok med. Ja, husker du første gang du møtte den? Hvilke inntrykk du fikk av han og sånt? Han er jo en usett vanlig hyggelig person og omgjengelig og interessant å snakke med og ja, fin fyr altså. Ja, du er hjemme, ja. Jeg er hjemme, jeg har ikke så mye valg for tiden. Må jo holde seg i kjente omgivelser. Trygge. Apropos trygge, jeg tok med en sånn at vi holdt avstand. Ikke det en meter omtrent? Jo, jeg tror det. Jeg tror ja. Det. Ja. Fortsatt, eller øka. Ja, bra. Men du er bosatt midt på Horsle. Hvor lett er det å bevare målmannen og sangningen i deg? Det går bra, det er egentlig. Altså, det er jo litt forskjellige folk som bor rundt der. Altså, folk fra øverst oppe i Gudbrandsdalen, eller Lesja, og det er hedemarkinger her som nabo og trønder. Så det går bra å være sogning her også. Men har du tilpasset deg miljøet, eller er du fortsatt en sogning med din ja, matvaner, for eksempel? Ja, jeg er nok sikkert på mange måter fortsatt sogning, det tror jeg nok, altså. Både når det gjelder språk og håpeg, og sikkert også litt mat, selv om vi eter noe masse forskjellig egentlig. Så, vi teker vel litt etter, uansett hvor vi måtte være henne, tipper jeg. Og hvis du er ute og reiser og eter italiensk og fransk og alt sånt, så er det jo en av tingene jeg har lyst til å prøve når hun kommer hjem igjen. Hvilke forhåndsregler tar du angående sykdommen da? Hvordan preger den det? Altså, eller viruset? Du tenker på viruset? Nei, vi prøver å holde oss her i heimen. Og det har vi gjort siste, ja det begynner vel å bli 14 dager, sant? Og selv om vi må jo på butikken av og til og få oss litt mat, det er jo mat må vi ha, sant? Så, men ellers har ikke vi besøkt noen eller vært ute blant folk noe særlig. Vi må jo ta vår del av ansvaret her, synes vi. Ja. Men du lagt å spille litt for oss, kan vi få bli med inn og høre på da, musikk? Da går det bra. Ja. Velkommen. Ja, takk. Men hvordan påvirker det hverdagen din dette viruset med... Nei, planer og musikk og... Nei, det er jo klart, de spillejobbene jeg hadde avtalt, de blir jo ikke noe av, for sånne som oss, vi lever jo av å samle sammen folk, sant, og spille for dem, og det går det jo ikke for øyeblikket da. Ja. Hva bruker du dagene til? Jeg spiller jo litt, det gjør jeg, selv om jeg burde sikkert være enda flinkere å spille. Men de siste dagene så hadde jeg liggende noen sånne bjørkekubber som jeg har kløyft opp til ved, for eksempel. Hvilke planer har du kortsiktig fremover? Finnes det noen planer kortsiktig? Nei, det gjør vi ikke da. Så det er å vente og se, tror jeg, hva dette her måtte ende i, eller hvor lenge dette her teker før vi kan begynne å nærme oss et normalt liv igjen. Men det er jo ingen som vet, hverken vi eller de som skal passe på oss.
Hva er historikken med deg og Hosle? Det er jo kona som flyttet til Østland eller til Hosle her på 1990. For hun driver Sem Gjestegård ute i Asker og nord da. Og det var hun som på en måte flyttet, og jeg ble med på lasset. Men da passet meg utmerket da. Så hun er på Sem Gjestegård nå også. Det er jo stengt, og alle ansatte er permitterte. Men hun er ute og sjekker frys og litt sånne ting, vatten og sånn, at det ikke skjer noe mens det ikke er folk der. Du har eget øvningsrom eller studio hjemme, eller? Ja, jeg har jo et lite musikkrom der jeg du kan jo bli med inn og se hvis du... Der jeg spiller og der både plate og gitar og så vidt. Det er jo ikke så stort. Så du ser, jeg har måttet ta tak i bruker også. Jeg vet ikke om du får bedre da, men... Er det sølvplaten din? Ja, det er sølvplaten. Noen av det i alle fall, jeg husker ikke om det. Ja. Nei, det er vel det jeg har fått, stort sett. Hvilken er du mest stolt av? Av utverkelsene dine? Spillemann eller sølvplaten? Det er jo hyggelig og morsomt, begge deler, men kanskje spillemann, for det er jo på en måte kollega imellom. Det er jo gjerne en jury som plukker ut eller folk til spillemannspris og sånn, så det er kanskje det er ekstra morsomt. Kan vi få høre en låt, og gjerne i dur nå i disse koronatider? I dur, ja. Ja, da ja. Men det, altså, jeg kan jo ta en av de mest kjente antageligvis, Vi vandrer sammen. En god venn og kollega som også bor her ute i Bærum nå, da, som har skrevet. Så den kan jeg ta. Det kan man. Hvil deg nå, min kjære, la kroppen din få fred. Jeg ser jo dine smil når du stille legg deg ned. Vi har vandret gjennom dagen, vi har sammen gjeve han liv. Og når alle lyder stilnar, slik som kviskringer i sin.
du sitter der med langt hår og skjegg, er det et fashion statement, eller er det produkt av tiden? Det er vel litt produkt av tiden, vil jeg påstå, at alle frisørsalonger er stengt, og egentlig så begynte det vel i høst, når jeg oppdaget at barbermaskinen min ikke funket lenger, da tenkte jeg at shit, da kan jeg gå med skjegg litt, og så har jo skjegget vokst, og håret med skjegget også, så jeg har vel for så vidt, nå før viruset kom, så vurderte jeg alvorlig om jeg skulle klippe av meg litt, men nå må det jo selvsagt vente til frisørsalonger og sånn kommer i drift igjen. Men fordi du er kjent for å spille sammen generelt, og deg spesielt, hvor viktig er det å ha en image og ha en stil? Jo, jeg tipper jo at det er litt viktig at en har noe, og jeg også har jo, altså i den grad jeg har image, så må det vel være barten, tenker jeg, for den har jeg hatt veldig, veldig lenge, og har jeg i hvert fall vært litt stolt av. Nå er han jo litt bustete og litt peker i alle retninger av og til, men han var nok lang og flott en stund. Tor Andersen, han beskriver det som at du er en av Norges flotteste stemmer, spillemannvinner, fantastisk fyr, men det slår meg at han kunne vært mer aktiv med konserter generelt sett. Er han litt avslappet, anlagt? Kanskje, spør han. Kanskje, ja. Jo da, jeg tror kanskje jeg er litt avslappet og anlagt, og at jeg muligens burde ha spilt mer, men jeg spiller jo litt, kanskje ikke like mye som jeg gjorde en stund, men jeg spiller litt fremdeles, og da passer meg helt flott, og det er den farten jeg har nå, liksom. Jeg begynner jo å bli en voksen mann etter hvert dag, så jeg må... Orker jo ikke sånne lange turnéer lenger. Nei, ja, du trives godt hjemme og... Trives godt hjemme, ja, jeg gjør det da. Men du er en profilert person. Har du blitt en profilert person fordi det alltid har vært et mål å bli kjent, sånn som det er for mange, eller er det mer fordi at det er en konsekvens? At du må gjøre det for å kunne leve av musikklidenskapen og talentet ditt? Ja, det er vel mer en konsekvens av... Jeg tror... Kanskje det er mer vanlig nå å ønske om å bli kjent og berømt og sånn. Jeg begynte vel litt i andre enden med å spille og likte å spille og like fremdeles å spille både her og for så vidt aller mest for folk. Og da føler jeg litt med at jeg er i masse media av og til. Og så hvis jeg kunne... stukket meg enda mer vekk, så kunne jeg sikkert gjort det også, jeg. Når var det du tenkte at dette kan være bærekraftig, at jeg kan være en artist, da? Husker du det? Ja, altså, første plata, eller første soloplata i alle fall, vi spilte jo inn et par singler med sånt lite band vi hadde i Sogndal på 70-tallet, må vel ha vært. Begynnelsen av 70-tallet. Men første soloplata kom i 81, og da jobbet jeg som førskolelærer på Rødtvet her i Oslo. Og når de begynte å selge, og folk begynte også å ville ha meg til å spille rundt omkring, så skjønte jeg jo etter hvert at dette kunne kanskje gå an å leve av. Så jeg... Det begynte jo vel med at jeg fikk halv stilling på Rødtvet og jobbet annet hver veka. Men det passte jo, altså de jobbene som kom inn, det var jo alltid den veka jeg skulle jobbe, og da måtte jeg til å byte vakte og alle sånne ting. Så til slutt så tenkte jeg at det er jo plagsomt for det jeg jobber sammen med også, sant? At jeg hele tiden skal måtte byte vakte, og selv om jeg har halv stilling, så... Da sa jeg opp og begynte å prøve meg på heltid som musiker, og etterpå så har jeg nok mer eller mindre. Jeg har hatt noen vikariat på skolen her ute i Bærum, for eksempel, og litt sånne ting, men ellers har jeg faktisk livnært meg, og så har jeg en snill kona. Det er mulig at det er feil, men jeg tipper at du har en del av den introvertes adferd i deg. Om det stemmer, hvor naturlig er det for deg å stå på en scene? Har du en slags knapp du må slå på for å stå på en scene?
Ja, det er nok ikke, det var i hvert fall ikke naturlig for meg. Jeg var forferdelig genert når jeg var ung, og så første spillejobb med et lokalt band i Sogndal, da sto jeg bak sceneteppet faktisk og sang, altså. Men det har kommet seg litt etter litt, så nå liker jeg faktisk å stå på en scene og breike litt og synge litt. Og... Tror du at du noen gang kommer til å pensjonere deg, eller kommer du til å spille klimpere rundt så lenge det går? Jeg tror jeg kommer til å klimpere og spille rundt så lenge folk orker å høre på det jeg kommer med, så gjør jeg nok det, altså. Det tror jeg. Ja. Men yrket ditt er heldigvis musikk. Kan jeg få høre en låt til, og hva vil du spille da? Ja, hva skal vi ta inn i mål nå da? Kanskje, altså nå sitter vi jo her i Bærum, men jeg tenker jo på barndomsbygde av og til, og vi har også for så vidt et gammelt hus oppe i Jølster som vi bruker som hytta, men som ikke vi får lov å reise til på denne, ja, når viruset herjer da. Så kanskje når dagen gryr i min barndomsbygd, det er en melodi som Jonas Fjell har skrevet. Kjøkken en katt i ei krå, og mor mi som nøsta oppgav en rutete voksduk med solflekker på. Dagen kom, jeg var eit nyvakna barn. Sol glittra i nattevått gras og blengte i små ruta glas. Ved stengaren låg det ein stuttår vås lang. Jeg kom frå deg med eit hjarta som song, men snart var eg vaksen. Og så trok jeg ut, men solen sto opp, og solen gikk ned. Iblant når jeg vakna ugla, og med sut, jeg sendte tanken heimat, det fred for jeg veit at da stig ifra sitrande fang, og nyvakna unga får sjå at solstråla hasta mot morgon grøn vang. Sjå kos dei dansa med syndjande stå når dagen kjent for musikken. Har du en annen interesse som kan grense mot en fetisj? Nei, da tror jeg faktisk ikke jeg har. Jeg, nei, jeg, altså jeg,
jeg farter jo rundt og har med meg, liker å ta bilder for så vidt, men det er jo ikke noe sånn. Det er mer for å vise hvor jeg har vært omtrent og litt sånne ting. Altså. Jeg er ikke, ingen fotograf. Men jeg knipser noe i vei. Det er ikke bare sånn, det er rødt borte i sofaen din nå. Det er ikke sånn det har dratt det der. Er det Man U? Det er Man U. Det er sånn medgangssupporter på grunn av Solskjær, eller? Nei, nei. Jeg har for så vidt likt Man U i siden 60-tallet. Nobby Styles holdt på og spilte og sånn. Og George Best og disse her. Men og så gleder jeg jo et gammelt hjerte at sønnen min er jo egentlig mye mer ivrig Man U-supporter enn jeg. Altså. Så det er han sin... Det er han som har kjøpt dere her. Du sier du har jo ikke noe annen fetisj. Jeg synes fotball kan minne om en fetisj da. Ja, kanskje litt. Jeg prøver jo å se Sogndal og sånn når jeg er hjemme på Vestlandet da, sant? Jeg må jo da. Men er Steady selv en sånn Leo-type best uten ball, eller? Best uten ball, absolutt. Jeg har vel aldri... Jeg var nok en av de siste som ble plukket ut til å være med på laget, tror jeg, når vi var små. Men kan vi snakke om en idrettskarriere? Eller har du hatt prøvd deg innen noen idrett? Nei, jeg har i grunnen ikke det. Altså, jeg liker jo å stå på ski og slalom en gang i tiden. Jo, forresten, da, så når du tenker meg om, så ble jeg vel sognamester, tror jeg, i slalom i en eller annen sånn 10-årsklasse eller noe sånt, sikkert. Men det var jo ikke så voldsomt spreke greier. Det var to med i konkurransen, så det var... Okay. Det er vel eneste pokalen jeg har fått i idrettssammenheng, tror jeg. Så foreløpig har det ikke vært noen talentspeidere på idrettsbanen som har... Plukket meg opp, nei. Plukket deg opp, nei. Nei, det har ikke vært det, altså. Hvilket forhold har du til instrumentene, da? Er det de som har 20 gitarer, eller er det... Og er det en feinschmecker? Eller spiller du på hva det måtte være omtrent? Nei, jeg liker nå å ha skikkelig instrument, og jeg har nok en del gitarer uten at jeg nå, jeg har vel ikke 20 kanskje, men at jeg, en plass mellom 10 og 20 har jeg nok 3, 4, 7, 8, og så 12, 13, 14 gitarer har jeg nok til sammen. Og jeg liker at det er skikkelig instrument, så det gjør jeg som både god å spille på og bra lyd i. Hva kjennetegner en god gitar for din musikkstil da? Nei, det må jo være bra lyd altså, og fine å spille på. Og så er det vel også litt at det spørs jo om en skal strumme eller altså, spille med plekter eller fingerspill, og det er ofte litt forskjellige egenskaper en gitar har, tror jeg, altså, så varierer litt, det er det jeg liker best. Hvilket forhold har du til å øve, da? Er det mye øving, eller går det... Du spiller vel mye de samme låtene, men er du på konsert og drar en ny låt, så vil folk gjerne høre Vi vandrer sammen? Og... Det er jo det som er saken, så jeg må på en måte ha disse her gamle låtene inne hele tiden, og, for folk spør jo gjerne etter de gamle, kjende, gode, gamle og kjende. Ja. Så, men det er veldig hyggelig da, tror jeg, altså. Jeg tror, jeg har jo lest om artister som liksom blir lei av å spille enkelte sanger, men jeg synes kanskje jeg er litt privilegiert som har noen sanger som folk kjenner og folk kan synge med på, kan teksten på, og gjerne vil høre. Det er ikke jeg er helt flott. Neste år er det 40 år siden debutalbumet Ta meg med. Ja. Det har blitt mange år på veien. Har du en god på sparket anekdote fra vei, turné, konsert? Ja, altså jeg du vet jeg husker en gang jeg skulle spille med Busse Rulls opp i Ålesund og Averøya, tror jeg var. Og da må jeg innrømme at jeg reiste dagen før spillingen var, for jeg trodde
Jeg trodde jobben var på en dato, så visste det seg at det var ikke for dagen etter vi skulle spille. Så fikk jeg en ekstra kveld i Ålesund. Men det var ikke meningen utilsiktet. Men på en måte så er jeg jo priset meg lykkelig for at jeg reiste dagen før og ikke dagen etter. Men du hører jo historier fra rockemiljø og jazzmiljø med sjøslag på turné og sånn. Har du bestandig vært behersket deg på en måte? Jeg tror jeg har behersket meg, og det har vel stort sett jeg har reist meg også. Men det er klart vi koser oss når vi er på turné. Det har vi gjort også, altså. Men de er lovlige stimuli, skulle jeg til å si. Så heldigvis, de jeg har reist med har aldri rotet seg bort til noe mer alvorlig enn øl og vin. Så det er jo, det tykker jeg er litt greit. Det er vel litt mer sånn image-messig kult som en rocker og demontere et hotellrom? Og, nei, det har jeg aldri, vært med på. Jeg har bare hørt om andre som har gjort det, så nei, det har jeg aldri gjort. Nå har det blitt mye prat, kan vi få høre en tredje og siste låt? Ja. Hva skal vi spille da, skal jeg tro? Er det noe ønske? Men jeg kan kanskje jeg kan spille en nordmann sin drøm da. Det er jo en amerikansk låt opprinnelig som jeg laget en norsk tekst på, for det er jo handler om å drømme seg til sørligere breddegrader. Det er vel heldig. Jo, drømme kan en fortsatt gjøre, men jeg har ikke lov å reise til sørligere breddegrader for øyeblikket. Så kanskje jeg skal prøve meg på den. Kosa du nå tankaten de var på ferie for to. Nei, ikke deg, ikke interessert. Norge helt for dårlig plassert. Tenkte Spania i månedskinn. Fine strender, bare nippa til vin. Har ikke penger, mamma, men vi får sjå. Da gulden kommer om det ikke blir rau. Ole, en nordmann sin drøm. Hver en vinter uten vehelle strøm. Når en bare trenger å plunda litt at, så slipper en gulden her med mørke og skatt. Trenger ikke masse mamma jeg med. Jeg hører lyden av regn som kjem ned. Få en ferie til syden i år. Er like lokkende så fin så gaur. Søker du han? Er det noen spesielle steder du søker kulturelle grunner eller noe sånt? Ja, altså, jeg har jo vært så heldig at jeg har vært med i et sånt lite reiseselskap borti Sogn som arrangerer tema-reiser. Fotefar heter de, Fotefar temareiser, og da får jeg sjansen til å besøke Nashville og Memphis og New Orleans hver høst faktisk. Det er fantastisk moro, tykker jeg. Både for meg og jeg tror også de som er med på turene synes det er moro. Da er det Graceland og Elvis og Sun Studios og alle disse her litt gamle historiske kjende plassene borte der. Hvis vi skal snakke om store helter og hva du er mest fornøyd med i platesamlinga, hvem snakker vi om da? Ja, tror jeg, Jackson Brown er jo en kar jeg har likt veldig godt, må jeg innrømme. Og det var jo ekstra morsomt når jeg fant ut at bestemora er faktisk fra Sogn, fra Gaupne inn i Luster. Så jeg har, skal vi se. Nei, det var Kevin Robon of Brown. Jeg må Brothers Brown, er han her da?
Her begynner Jackson Brown, vet du, med The Pretender og... En av de flotteste platene jeg vet om, Running on Empty med Jackson Brown, det er fantastisk. Det er en sånn live-plate der han tar opp litt backstage, litt på bussen de kjører med og litt på hotellrommet. Utrolig flott plate. Har du noe du har litt småflava i samlingen, eller? Nei, da... Det er kun kvalitet du kan stå for. Ja, det vet jeg ikke, men jeg har jo kjøpt alle disse platene, så jeg... Ikke noe flashdance, eller så, Staying Alive, eller? Jo, det kan gå til når jeg har... Jeg husker ikke hva jeg har nå, men... Men jeg begynte jo... Beatles er første... Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, tror jeg var første plate jeg kjøpte. Hollies var nummer to, for Certain Because. Og så hukser jeg ikke videre ut, men jeg har masse rart, skjønner du. Og litt dubletter her ser jeg også, for hun jeg bor sammen med har jo også hadde en platesamling før jeg møtte henne. Kenny Loggins er en artist jeg har hørt en god del på, altså. Må jeg innrømme? Loggins er med sin og Lovin' Spoonful. Og så... Det er hyggelig å sitte her av og til. Så har vi Uriah Heep. Så jeg har litt forskjellig, må innrømme da. Med sine diskusjoner blant kjennere da, om hvordan man skal sortere platesamlinga. Hvordan sorterer man platesamlinga, Ola Sedje? Jeg har satt det seg et alfabetisk på etternavnet, altså. A, B, C, D og utover sånn. Når du kjøpte sist en plate da, hva kjøpte du da? Ja, vent litt, nå må jeg tenke meg om. Var ikke da James Taylor-plata jeg kjøpte, tror jeg? Ok. Ja. Men hvis man vil ha en liten introduksjon til Olav Stedje da, hvilken plate skal man kjøpe da? Og så du tenker på plate jeg har gitt ut? Ja. Nei, hvilken er du mest stolt av? Hvilken vil du helst ha på gravstand hvis det er mulig? Nei, altså, den andre plata, og tykte jeg var, denne her var en del fine melodier på, og tykte jeg den gangen, altså. Men det er klart, altså, det er noe gjerne sånn at de senere platene er da en huksa best etter hvert. Men hvordan har kritikerne fart med deg da, når du har kommet med nye utgjørelser? Nei, de har vel stort sett behandlet meg ganske bra, tror jeg. Altså, jeg har vel ingen grunn til å klage sånn voldsomt, selv om det har vel ikke florert med seksere, men det har jo ikke florert med en og to heller, så jeg tror ikke jeg har fått det. Altså, så jeg er godt fornøyd, jeg. Syng meg heim, som jeg ga ut for noen år siden, og da det er... Svein Dag Hauge har prikket dette ned på litt enkle gitarnoter, med tanke på gitar, sånn at det er litt enkle durer å spille i. Det er ikke alltid det originalduren, men hvis en bruker capo eller sånne ting, så kan en jo. Så denne anbefaler jeg. Syng meg hjem. Hvilket forhold har du til å komponere selv da? Nei, jeg har jo ikke laget så mye melodier selv, veldig få faktisk. Men jeg har skrevet litt tekster i ny og ned, det er vel da jeg har bidraget mest med altså, på disse her platene mine. Ellers så har jeg vært så heldig at Svein Dag Hauge har laget mye melodier som jeg har brukt, og Jonas Fjell laget også masse melodier i stund og... For de produserte platene mine og kom med melodier som de mente jeg burde synge inn. Og det, så jeg hadde flaks der. Men det går en bølge nå med folk som streamer på alt mulig av plattformer. Innsamlinger til Vips og alt mulig rart. Ja. Har du tenkt på å streame? Ja, altså, Svein Dag og meg snakker om det her på telefonen selvsagt. Vi kan jo ikke besøke hverandre for øyeblikket, så vi... Vi snakket om det her en dag, at kanskje vi burde spille inn i Patrilota med og legge ut på nettet. Tenkte Spania i morgen av skinn.
Fine strender, bare nippa til fin. Har ikke penger, mamma, men vi får sjå. Nå kulden kommer om det ikke blir rau. Og lep en nordmann sin traum. Har en vinter uten ved helles drøm. Når en bare trenger å plunda litt av, så slipper en gulden her med mørke og skatt. Klarer du deg greit i nedertiden? Jeg klarer meg nok bra. På en måte så jeg er jo litt heldig oppi alt dette her, for jeg, i og med alderen min, så kan jeg gå og ta ut litt pensjon. Så det gjør jeg, og da går det greit. Ole!